Var det ikke slik at børsnoterte selskap skulle ha 40% kvinner i styrene? Tre av de største statseide selskapene når ikke grensa. Nå må det strammes inn, krever AP. Og regjeringen sitt nei til gjennomsnittsmåling er et ja til at flere titals vil dø på ulike strekninger, sier SV. God morgen, dette er Politisk kvarter. Verken Statoil, Telenor eller Yara har 40% kvinner i styrene sine. Som jeg hørte i Dagsnytt, nytter tre av de største statseide selskapene seg alle av høve til å ha et styre med tre kvinner og fem menn, og ligger dermed under 40%-grensa som regjeringen har sett. Og Gunnar Gundersen, næringspolitisk talsperson i Høyre, med oss fra studio i Elverum. Synes du dette er greit? Nei, det synes jeg ikke er greit, men det er jo greit å også utdype litt. Altså, nå er situasjonen i Statoil litt spesiell, men alle de selskapene der staten er på eiersida, som blir omtalt i eierskapsmeldingen, så er det faktisk 46% kvinner, og det er 38% kvinnelige styreledere. Men i de største i disse tre børslokomotiva, så er det altså under 40%, og var det slik lova var tenkt? Nei, det var det heller ikke, men jeg er mer bekymret utifra at det ikke har smittet over på ledelsesnivået i bedriftene, og der er det jo mye som da tyder på at norsk næringsliv, hvis man ikke rekrutterer fra hele befolkningen, så går man glipp av ganske mye kompetanse, og særlig nå når vi ser at kvinner stormer fram på alle andre områder, også innenfor kompetanse og akademia og de feltene. Så her er det åpenbart, som i og for seg næringsministeren sa på radio rett før jeg kom inn her, at her må man være mer aktive som eiere enn man har vært tidligere. Else May Botten, næringspolitisk talsperson i Arbeiderpartiet. Du ble overrasket da du hørte at disse tre selskapene ikke når grensa på 40%. Hva tenker du om at statseide selskap går foran med et dårlig eksempel? Ja, vi ønsker jo i hvert fall det motsatte, at de går foran og er offensiv på også det her området. Og vi mener jo da at det er viktig at næringsministeren tar grep og er hardere i klypa i forhold til kravet. Ja, hva konkret bør næringsministeren gjøre? Vi mener jo det at man nå må begynne å se på hvordan styret her leverer utifra den bestillingen som ligger i kvoteringen, men samtidig så mener vi at vi må se på hvordan rekrutteringsplaner og karriereplaner man faktisk legger i styret, og så mener vi at vi må se på lage en rekrutteringsstrategi som går ut på at man både finner ut av hvorfor det er for lite kvinner i styret rundt omkring per nå, at kvoten og regelverket ikke har vært det sånn som man faktisk ønsker, at man ikke fyller opp sånn som man skal. Ja, Gunnar Gundersen, det er altså sånn at disse selskapene er under 40%, men de bryter faktisk ikke lova, fordi at det er lov å ha tre kvinner og fem menn. Bør en stramme opp i lova? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det er næringsministeren har satt dette her på. Hun har vært mye mer aktiv i forhold til hva for eksempel Arbeiderpartiet var i regjering. Så, hva konkret har hun gjort da? Nei, hun har jo stilt klare forventninger til styret, og det er noe av utfordringen her, for vi har også klare styringsprinsipper for norsk næringsliv, og staten er ofte deleier sammen med andre, og hverken storting eller eier kan detaljstyre et styre. Da kan man gå inn og skifte ut styrene, men man må passe seg for ikke å forkludre den arbeidsdelingen som man også har i disse selskapene, og den arbeidsdelingen står et nesten samlet storting bak, og i hvert fall Arbeiderpartiet. Så vi må faktisk akseptere at det tar litt tid, men jeg tør påstå at næringsministeren nå har satt dette her mye mer i fokus enn det man har gjort tidligere. Ja, når det gjelder tid, så tenker jeg at den tiden har gått ganske, altså det har gått lang tid siden denne loven kom, og det har skjedd alt for lite, så der er vi enige om at det må skje grep. Men når da næringsministeren sier at hun ikke forstår hvorfor kvinner uteblir i topplederjobber og i styreverva, så tenker jeg at da bør hun egentlig følge på det Arbeiderpartiet kom med som forslag i stortingsmeldingen som var behandlet om det felles eierskapet, nettopp statlig eierskap i vinter. Det vi ber om en rekrutteringsstrategi for å få kunnskap til å faktisk gå inn og se hva det er som gjør at kvinner ikke søker topplederstillinger, ja. Eller, ja, for det var også du bekymret for, at det er ikke bare styreverv vi snakker om, det er også kvinner i topplederen. Vi er etter Rwanda og Colombia og Nicaragua, og langt etter faktisk, i forhold til representasjonen av kvinner. Er det da nok med et øka fokus, Gunnar Gundersen?
Nei, men vi er alle enige om målet her. Det jo, som, men... det som, altså nå må jeg få lov til å si litt, Else Meibotten, for, det, for det, forslaget, det forslaget som Arbeiderpartiet kom med i Stortinget, ville de aldri ha fremsatt hvis de satt i posisjon. For det bryter fundamentalt med styringsprinsippene som man har brenet. Jo, dere ba om at rekrutteringsstrategi skulle behandles i Stortinget. Altså, Stortinget kan ikke sitte og detaljregulere rekrutteringsstrategi. Men det er ikke det vi har sagt, du skjønner at Der har du misforstått hele veien. For at det vi har sagt, at næringsministeren skal lage en rekrutteringsstrategi for å utfordre mer styret. Det er styret som har ansvaret for hvordan sammensetningen er i sitt selskap. Men at næringsministeren kan være tydelig på hva er som må til her, og lage en klar bestilling, det må vi kunne ha forventet fra Stortinget også. Men næringsministeren er tydelig, og det forslaget var formulert som så. Det styrer at Stortinget ber regjeringen fremme forslag for Stortinget om rekrutteringsstrategi. Ja, men Gundersen, det er helt riktig. Hjelper det at næringsministeren er tydelig på at hun vil ha flere kvinner inn? Hjelper det noen ting i det hele tatt? Ja, det var jo den forrige regjeringen. Nei, men det var langt mindre uttrykt den gangen. Det er klart det hjelper. Altså, staten har en samme rett som alle aksjonærer til å fremme forslag for valgkomiteer når det gjelder styrer. Og hvis styrer ikke er villige til å ta signaler fra sin store eier, så må de også forvente at da vil det skje noe på den siden. Så det er klart det hjelper. Det er faktisk den type styringsprinsippet vi har i norsk næringsliv. Og det vil være ganske alvorlig hvis vi begynner å bryte. Og som sagt, Arbeiderpartiet har støttet fullt ut og har til dels også utarbeidet disse styringsprinsippene. Så vi er alle enige om målet, men min bekymring er utifra næringslivets eget perspektiv. Altså, de bør rekruttere de beste. Og hvis de bare rekrutterer fra halve befolkningsbasen, så gjør de ikke det. Der må jeg dessverre avslutte denne debatten. Gunnar Gundersen fra Høyre, Else Meibotten fra Arbeiderpartiet. Takk for at det var med i Politisk kvarter.